Nuss, nuss, kosi, nuss, kosi, kosi, nuss. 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 Hør alle sammen, store små, tante, onkla, kosebamsa og nå har det skjedd noe alvorlig, det involverer politi. Det var to konstabler ut på patrulje som var uheldig og mist et nøkkelknippe. Da de kom på stasjon, skulle slippe en fange fri, fant de ikke nøklene sin og ropt på politi! Kosinus, nus, nus. Skynd av steg og se hva det er. Kosinus, nus, nus. Gå og hjelp til. Tør jeg hjelpe til? Bruk dragekreftene dine. Enkelt for meg. Og du får god hjelp. Let fly! Sinus, nus, nus. Skynd av steg og se hva det er. Sinus, nus, nus. Gå og hjelp til. Sinus, nus. Skynd av steg og se hva det er. Jeg finner ikke nøklene mine. Det er noen som har stjålet dem. Det er en tjuv på politistasjonen. Rolle. Politidetektiv Kosinus på saken. Vi skal finne nøklene. Finne nøkler, mistet nøkler, tilbake til... gå tilbake. Vi må gå. Baklengs! Ja! Dette her greier vi! En spor! Vi må etterforske! Det er en smultring! Ja da! Ja, det må være min! Et spor til! Et hundespor! Du! Men det er jo her den hunden krasjet inn i meg. Fine flere spor. Se der! Det er nøklene! Saken er oppløst. Tilbake til fangen. Var det da? Er det den? Nei. Var det den? Eller kanskje den? Ta det med ro. Vi ordner opp. Det er lett for deg. Hvordan nøkkel tror du passer i låsen? Mønstret må være likt. Vi kan prøve. Nei. Men den, ja! Tusen takk, Kosinus! Nå skal jeg hjem til mamma!
Sinus, en dag er alt som skal til. Sinus, kjem og hjelpe. Sinus, en dag er alt som skal til. Sinus, kjem og hjelpe. Har du gått deg til skikla altfor fort? Har du ødelagt kaka noen har bakt? Er det dårlig vær? Har du på feil klær? Har du gæl i dekk? Og er det platt vekk? Kosinus, en drage er alt som skal til. Kosinus, kjem og hjelpe. Kosinus, en drage er alt som skal til. Kosinus, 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 kosinus.